Nå skal jeg gi deg noen enkle, men smått geniale tips i forhold til presentasjonene dine i PowerPoint. Som du ser på skjermen her, så finnes det en mengde med hurtigtaster som kan gjøre dine presentasjoner bedre. Både visuelt og ikke minst hvordan du står fram for publikum. Når du står på en scene og skal holde en presentasjon, så er det mange som bruker en klikker i forhold til å gå videre til neste lysbilde. Den samme funksjonaliteten den får du hvis du trykker på pil til høyre, og hvis du trykker på pil opp, til og med hvis du trykker på avstandstasten, så går det videre til neste lysbilde. Du kan gjøre det samme med å enten trykke til venstre for å gå et hakk tilbake i presentasjonen, eller en pil opp for å gå til forrige lysbilde der også. Her finnes det mange muligheter for hvordan du beveger deg rundt i presentasjonen. Om du vil henlede oppmerksomheten til deler av presentasjonen, så har du muligheten til å zoome inn på deler. For eksempel hvis jeg nå trykker på pluss her nå, så zoomer jeg meg inn i lysbildet, og jeg kan for eksempel zoome meg inn for å se Halden stadion sett fra Fredriksten festning. Skal jeg ut igjen, så trykker jeg på bindestrek, og så kommer jeg ut det store bildet igjen. Av og til ønsker du å kanskje impulsivt bryte den lineære presentasjonen din. Og da er det en smått genial tast som heter G. Trykker jeg på G, så går jeg over i en oversikt over lysbildene mine, og hvis jeg kjapt skal gå til et annet lysbilde, så gjør jeg det relativt raskt. Av og til så kan du bli din egen verste fiende. Det vil si at PowerPointen er så fancy at den trekker vekk all oppmerksomhet fra din presentasjon. Da skal du få et supertips her nå. Trykk på tasten B på tastaturet. Da blir hele skjermen svart, og all oppmerksomhet faller på deg. Hvis du da skal fortsette presentasjonen igjen, så trykker du på B igjen, og du går tilbake til lysbildevisninga. Holder du venstre og høyre musetast inne i 2 sekunder, så går du automatisk tilbake til første lysbilde i presentasjonen din. Hvis du skal bryte presentasjonen, så trykker du på Escape. Med disse enkle grepene får du en enklere presentasjonshverdag. Tro meg!